Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. Og i dag skal vi lese om Jesus og den samaritanske kvinnen. Og det står i det vi skal lese i dag, det står i Johannes evangeliet i kapittel 4. Vi skal lese fra vers 1. Fariseerne fikk vite at Jesus vant flere disipler og døpte flere enn Johannes. I virkeligheten var det ikke Jesus som døpte, men disiplene hans. Da Jesus fikk høre dette om fariseerne, forlot han Judea og drog igjen til Galilea. Han måtte da reise gjennom Samaria, og han kom til en by som hette Sykar. Den ligger i nærheten av det jordstykket Jakob gav sin sønn Josef. Der var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen, og han satte seg ned ved brønnen. Det var omkring den sjette time. Da kommer en samaritansk kvinne for å hente vann. Jesus sier til henne, «La meg få drikke!» Hans disipler var nå gått inn i byen for å kjøpe mat. Hun sier, «Hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke?» Jødene omgås nemlig ikke samaritanere. Jesus svarte, «Kjente du Guds gave, og visste du hvem det er som ber deg om å drikke? Da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg levende vann.» «Herre», sa hun, «du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor får du så det levende vann fra? Du er jo ikke større enn vår stamfar Jakob, som gav oss brønnen og selv drakk av den, og like ens sønnene hans og buskapen.» Jesus svarte, «Den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av det vann jeg vil gi ham, skal aldri mer tørste. Det vann jeg vil gi ham skal bli en kilde i ham med vann som veller fram og gir evig liv.» Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg ikke blir tørst igjen og slipper å gå hit og dra på ham.» Da sa Jesus til henne, «Gå og hent din mann, og kom så hit.» «Jeg har ingen mann», svarte kvinnen. «Ved rette sier du at du ikke har noen mann», sa Jesus. «For du har hatt 5 menn, og den du nå har er ikke din mann.» «Der snakket du sant, Herre. Jeg ser at du er en profet», sa kvinnen. «Våre forfedre har tilbedt Gud på dette fjellet, og dere sier at Jerusalem er det stedet hvor en skal tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den tid kommer da dere hverken skal tilbe Faderen på dette fjellet eller i Jerusalem. Dere tilber det dere ikke kjenner, men vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den tid kommer, ja, den er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet. For slike tilbedere vil Faderen ha. Gud er ånd, og den som tilber ham, må tilbe ånd og sannhet. Jeg vet at Messias kommer, sa kvinnen. Messias er det samme som Kristus. Og når han kommer, skal han si oss alt. Jesus sier til henne, det er jeg som taler med deg. I det samme kom disiplene hans, og de undret seg over at han snakket med en kvinne. Men ingen av dem spurte hva han ville eller hvorfor han snakket med henne. Kvinnen lot nå vannkuken stå og gikk inn i byen og sa til folk, «Kom og se en mann som har fortalt meg alt det jeg har gjort.» Han skulle vel ikke være Messias? Da dro de ut av byen og kom til ham. I mellomtiden sa disiplene til Jesus, «Rabbi, spis, jeg har mat som dere ikke vet om», svarte han. De sa til hverandre, «Har kanskje noen brakt ham mat?» Men Jesus sa til dem, «Min mat er å gjøre det han vil som har sendt meg, og fullføre hans verk. Sier ikke det ikke dere selv, ennå er det 4 måneder til de høster inn.
Men jeg sier dere, løft blikket og se på markene. De står alt hvite mot høst. Den som høster får sin lønn og samler inn grøde for det evige liv, slik at den som sår og den som høster kan glede seg sammen. Her er det et sant ord at en sår og en annen høster. Jeg har sendt dere ut for å høste det dere ikke har arbeidet med. Andre har arbeidet, og dere har gått inn i deres arbeid. Mange av samaritanerne fra denne byen var kommet til tro på Jesus, på grunn av det kvinnen sa da hun vitnet. Han har satt meg alt det jeg har gjort. Nå kom de til ham og ba ham bli hos dem, og han ble der 2 dager. Mange flere trodde da de fikk høre hans eget ord, og de sa til kvinnen, nå tror vi ikke lenger på grunn av det du sa. Vi har selv hørt ham, og vi vet at han virkelig er verdens frelser. Så vi ser der det at denne kvinnen, hun fikk oppleve noe med Jesus. Og etter at hun opplevde noe med Jesus, så gikk hun straks til folket og vitnet om det. Kvinnen lot nå vannkrukken stå og gikk inn i byen og sa til folk, kom og se en mann som har fortalt meg alt det jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias? Og på grunn av at hun var frimodig og vitnet om det hun hadde fått oppleve med Jesus, så var det mennesker som fikk komme til tro på Jesus. Mange av samaritanerne fra denne byen har kommet til tro på Jesus på grunn av det kvinnen sa da hun vitnet. Så det er viktig at vi som har opplevd ting med Jesus, at vi vitner til andre mennesker. For det vitnesbyrdet vi har, det er det ingen som kan angripe og si at det ikke er sant. For det vitnesbyrdet vi har, det er noe vi har fått oppleve, som vi vet at det er 100% ekte og sant. Og jeg vet at det er en del mennesker som har fått oppleve ting med Jesus, som kanskje ikke er så flinke å dele det, men som holder for seg selv. Kanskje på grunn av frykt for hva som vil skje hvis de sier det til folk, eller noe annet. Men jeg vil oppfordre dere som sitter med en opplevelse, dere som har et vitnesbyrd. Jeg vil oppfordre dere som har opplevd noe med Jesus. Kanskje har dere blitt helbredet. Eller fått opplevd andre ting. Så vil jeg minne dere på det som Jesus sier. Det med å vitne. Og han sier i apostelgjerningen 1:8, men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitne i Jerusalem og hele Judea, i Samaria og like til jordens ende. Og vi vet at vitnesbyrdet som du har, det er veldig viktig for andre mennesker. På grunn av at hun samaritanske kvinnen, på grunn av at hun vitnet, så var det andre mennesker som kom til tro på Jesus. Og slik er det også med ditt vitnesbyrd. Gud har gitt deg et vitnesbyrd, og da er det meningen at du skulle vitne til andre mennesker. Slik at andre mennesker kan bli vunnet for himmelen også. Slik at andre mennesker skal komme til tro på Jesus. Og hvis at du synes det er vanskelig, så du er redd, eller du
Hvis du synes det er vanskelig å fortelle mennesker om vitnesbyrdet ditt, så vil jeg anbefale at du legger det framfor Gud. Det at det er vanskelig, at du legger det framfor Gud, og så ber du om at han gir deg kraft til å vitne, slik som Jesus sa. At vi skal få kraft av den hellige ånden, står det. Men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner i Jerusalem og hele Judea, i Samaria og like til jordens ende. Og det er et løfte som gjelder for alle mennesker som har fått oppleve ting med Jesus. Og da kan du være med å høste inn sjela for himmelen. Og det var det jeg ville si i dag. Så vil jeg takke for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.